Jeg bruker tegne gjerne for å kommentere aktuelle spørsmål. Jeg liker gjerne, jeg liker å ha en stemme i tiden. Det det som jeg driver på. Den kan være vittig, den kan være ettertenksom, den kan være... Hva sier Amerika? To have a say, ikke sant? Altså, en røst. Ja. Inn i tiden. Og det har nå gått bra til din tid, og selvfølgelig er det bekymringsfullt når da tradisjonelle medier begynner å krympe, så må jeg orientere meg mot det nye. Det var en av de unge hjälparna mina som bara visste, känner du till det här? Så ja. Och så visste han mig, vet du. Och så tog jag upp och tecknade Erna Solberg, vet du, med en gång, inte så? Därmed så var jag ju... Jag antar ju inte något om det här, jag är ju sist. Jag är ju sist bara. Jag vet ju inte vad den nya avisen blir då, men... jag måste bara pröva att hänga med. Ja. Jag vill tippa att det blir så här, med det så pass från dag till dag. Och det är ju ett problem att scanna in analoga teckningar. Det går ju helt fint. Och det är det jag har gjort hela tiden. Så vad detta tecken med, det är, vi ska snackas igenom ett år. Ja. Så ser det helt säkert annorlunda ut. Men det må jeg si at ofte når jeg sitter og tegner og tenker og funderer, så er jeg med meg. Det er her først da. Så hvis jeg skal få lov å sammenfatte det jeg setter, respekt for alle, men absolutt ingen overdrevet respekt for noen. Sånn som jeg mener er typisk her. Men dette her, som er alt annet, så avhenger av om du har noe med det. Hvis du skal skrive en sång med det, du må ha noe i seg som betyr noe. Har du skrivet? Eller har du tegnet? Og da får en prøve å legge det her på hjertet inn i det mediet som var på vei tilgjengelig. Og hvis jeg kunne synge, så skulle jeg gjort det. Det eneste som interesserer meg egentlig er å fortsette å ha en røst inne i samfunnslivet.